Og sånn at du sånn at du blir kjent for tusenvis av seere der ute. 100 000. Ja. Ja, skal jeg lukke døra, eller skal... Nei, du kan vente litt, da. Ingen kommer inn. Ingen skal komme inn her. Sett du på den nett... Forstånd, da går kamera her, ja. Ja. Da alle på plass. Så da kan vi begynne. Vi begynner som vanlig med en presentasjonsrunde, og da kan du få begynne, Peter. Ja, Per Indre Kokkvold heter jeg, generalsekretær i Norsk Presseforbund og sekretariatsleder for dette utvalget. Håkon Borud, ansvarlig redaktør i Transportbladet, representerer redaktøren. Havi Lille, representant for allmennheten og forsker. Henning Kjesse, representant for allmennheten og forsker. Ingrid Ørgaard Hjortveit, sekretariatet. Ingrid Sundøvetorp, sekretariatet. Kjell Nygaard, sekretariatet. Alexandra Berefer, nyhetsredaktør i Dagbladet. Veldig journalist, TV2 for journalisten. Eva Sandum for allmennheten, til vanlig tekstforfatter i reklamebransjen. Line Nord-Borvik er journalist i Stavanger Aftenblad, og representant for journalister. Og akkurat nå så leder jeg utvalget. Da begynner vi med å kaste noen ut. Hvem skal ut? Den første saken vi skal behandle er da initiativretten ved Norsk Presseforbunds generalsekretær mot Sandefjords Blad og Tønsbergs Blad. Altså, sånn som jeg forstår det, så må vi behandle disse samlet. Ja, altså, det er jo helt identiske runder, så vi trenger ikke å ta begge to. Nei, altså, forslagene til uttalelse er identiske også. Jo, men tilsvarsrunden er jo også helt lik. Yes. Det er jo ført i pennen av Tønsbergbladet. Yes. Ja. Men da leser vi. Det gjør vi. Klagen gjelder reiselivssidene i Sandefjordsblads nettutgave sp.no, der avisen i det påklagende tilfellet omtalte et reisemål i Australia som luksusferie i paradiset. Klager er Norsk Presseforbunds generalsekretær. Han bruker sin vedtekstfestede initiativrett til å prøve avisens publisering mot tekstreklamereglene. Det er reist en identisk klage mot Tønsbergs Blads nettutgave tv.no. Klageren mener avisene ikke har opprettholdt det påkrevde skille mellom redaksjonelt innhold og kommersielt materiale. Han understreker at klagen gjelder kombinasjonen redaksjonelt stoff, en søkemotor for flybilletter og hotellopphold, og annonser for hoteller og reisemål. Klageren mener at den påklagende presentasjonen, hvis komplette innhold er levert av reiseguiden.no, i realiteten er et kommersielt produkt ikledd en redaksjonell drakt. Det vises i klagen til punkter både i tekstreklameplakaten og i varsleplakaten. Sandefjords Blad avviser klagen. Det anføres at den påklagende redaksjonelle teksten er skrevet av reiseguiden.no's redaksjonelle avdeling, at søkemotoren er uavhengig og den beste på dette markedet, og at annonsene er merket som annonser. Avisen mener klagen er preget av klagerens subjektive synsing basert på manglende fakta. Pressens faglige utvalg legger til grunn at den konkrete klagen gjelder den samlede presentasjonen av den konkrete reiselivssiden i sp.no, som inkluderer redaksjonelle artikler, søkemotor og annonser. Utvalget merker seg at innholdet var levert av en utenforstående leverandør, reiseguiden.no. Slik utvalget ser det, må de samme presseetiske krav stilles til slikt innkjøpt materiale. som om avisen skulle ha produsert dette selv. For publikum er det viktig å være trygg på at det redaksjonelle stoffet er produsert uten bindinger til utenforstående kommersielle interesser. Utvalget vil her på generelt grunnlag minne om formuleringen i tekstreklameplakatens punkt 2, der det heter «Temabilag og temasider er redaksjonelle produkter som stiller særlige krav til journalistisk integritet». Etter utvalgets mening er det imidlertid ikke avgjørende hvor det publiserte materialet kommer fra, men hvordan det framstår for leserne, brukerne. I det påklagede tilfellet mener utvalget det vil være svært vanskelig for leseren, brukeren, å vite om den redaksjonelle teksten er en annonse, om søkemotoren er en nøytral og uavhengig
et nøytralt og uavhengig verktøy for søk etter hotellrum og flybilletter, og om de klikkbare annonsene lenker til redaksjonelt eller kommersielt materiale. Utvalget viser til varevarselplakatens punkt 2.6, der det heter «Avvis alle forsøk på å bryte det klare skillet mellom reklame og redaksjonelt innhold». Avvis også reklame som tar sikte på etterligne eller utnytte et redaksjonelt produkt, og som bidrar til å svekke tilliten til den redaksjonelle troverdighet og pressens uavhengighet. I tekstreklameplakatens punkt 5 påpekes det «Ta ikke inn annonser og annet kommersielt materiale i eller ved journalistiske tekster og bilder på en slik måte at det klare skillet mellom reklame og redaksjonelt innhold svekkes. Pekere og andre former for koplinger fra redaksjonelle områder til kommersielt materiale og annen ikke-redaksjonell informasjon skal være redaksjonelt begrunnet og tydelig merket. Tekstreklame oppstår når produkter og kommersielle interesser blir eksponert eller positivt omtalt på redaksjonelt plass ut fra andre hensyn enn uavhengig og kildekritisk journalistikk. Selv om klager og innklaget redaksjon har ulike syn på hvordan den påklagede presentasjonen framstår, mener utvalget sp.no ikke i tilstrekkelig grad har synliggjort hva som er redaksjonelt og hva som er kommersielt materiale. Reiselivssiden framstår derfor for leseren og brukeren som en uoversiktlig blanding i strid med de overnevnte punktene i varevarselplakaten og tekstreklameplakaten. Sandefjordsblad har brutt god presseskikk. Ja. Det er da siden oppe her, og så går det kanskje noen av dere har gjort dette hjemme også. Men dette er en tøkspersonalsversjon. Men det er altså, det er likt. Så det er, man kan gå ut fra det ene her eller det andre. Men hvis du skaler litt ned. Ja da. Fordi at det er en sånn en liten neste som ligger her. Forsøksvis gjerne det, bare jeg kan finne det. Ja. Det er nesten det. Ja. Hvis du trykker på den nå. Ja. Da går den til lignende artikler. Ja, men det gjorde han ikke når jeg testet den første gang, skjønner du. For det var det jeg oppdagte i går når jeg gjorde dette en gang til. For første gang jeg klikket på neste, så gikk jeg rett til bestilling av flybillett. Så der har det skjedd en forandring. Opplevde du det? Ja, jeg prøvde den her før helgen. Ja, med en gang jeg fikk papiren, eller når jeg leste den saken, så gikk jeg inn og sjekket det. Og, så der har skjedd en endring her. For opprinnelig, eller i hvert fall da, så gikk han rett til bestillingsstedet, som er helt likt det, der film.no reiste, og alle de andre stedene du kan bestille flybilletter. Men det var sånn det var da det ble presentert, eller okay. Ja, det var gjerne. Det er altså fem ulike øyer du da klikker deg til. Ja. Det her er du da på Fakareva på i fransk Polynesia, og så er det her til Peppa i Tanzania. Og... Når det kommer til den aller siste, da er det da ingen flere neste, eller? Ja, det er jo ikke helt irrelevant det Line sier. Jeg altså husker at jeg har kommet på en sånn side. Nei, jeg klikket på den lille nesten der. Nei, for det er ikke noe som bør vite mer. Ja, men det har skjedd et eller annet, for da gikk jeg rett til flybillettbestilling. Det er jo for så vidt et poeng det, altså. Men det kan jo være at PFU må reise dit for å sjekke hva det er med stemme. Og så er det byline her nede, som vi, men det er altså ikke kommentert spesifikt i forslaget til uttalelse. Ja, synspunkter? Det er jo litt viktig for en fakta, Reika, for at når jeg søkte også på den her søkemotoren, og så klikket jeg på en av, for eksempel, hotell og en av de treffene, og da kom det opp et spesifikt hotell. Som det her handler om da. Jeg vet ikke om det er andre, og da vil jeg tenke at det her var reklame for det hotellet. Når jeg klikket på det. Og så lurer jeg på om det er flere sånne, og jeg var usikker på om det her, for da jeg leste den greia, så var jeg litt usikker på om de mente at den søkemotoren ikke hadde noe med reklame å gjøre, eller litt. Altså, jeg forstår avisa Sparte Tønsberg at bladet mener at den søkemotoren er helt nøytral. Ja. Men når du søker på den og kommer opp et hotell i en eller annen plass, så kommer det jo opp reklame for et spesifikt hotell. Jeg husker ikke hva hotellet heter, men... Nei. Så det er, jeg vet ikke, jeg føler at det er mye her som ikke er helt avklart. Altså, jeg har liksom klikket meg inn og
Det var ikke spesifikt kommentert i det. Nei. Den muligheten. Men kan jeg forklare det, Øyvind? Ja, først til teksten synes jeg grundig og god. Og søkemotorer eller ei, hvor komplisert det å klikke seg hverken hit eller dit, så blir denne saken for meg ganske enkel. Bare å se på det som vi har på skjermen foran oss her. Her har jeg også puttet en slags barrikaden nedenfor steder hvor du kan klikke deg inn på å kjøpe hoteller og så videre. Det en barrikaden. Dette i min bok en samlere av reklame og tekst og såkalt journalistikk som jeg ikke kan huske å ha sett maken til. Og derfor forstår jeg også veldig godt hvorfor generalsekretæren for den første gang i historien at den kan bruke sin initiativrett til å se på det. Så jeg synes dette helt klart. Henrik? Om du ikke en gang før på lignende materialer, da har tatt den. Nei, han har aldri tatt, tror jeg. Han har ikke det. Det var en gang vi gjorde. Men han var litt forbitret på meg, fordi at jeg innstilte på... Jeg stemmer det. Nå husker jeg det 27. Uansett, når det gjelder denne saken her, så er det jo helt riktig som så i siste avsnitt, at reiselivssiden fremstår som en uoversiktlig blamme. Rett og slett. Og før jeg leste hele klagesaken frem og tilbake, så klikket jeg meg inn for å gi meg selv et første inntrykk av hva dette her var. Og jeg synes det var veldig vanskelig å vite hva det var jeg leste. Veldig vanskelig å vite om dette her var en for annonse eller ikke. Så har jo Tønsbergs Blad og Sandefjords Blad helt rett i sitt tilsvar i at mange reiselivssider er utformet på denne måten. Men det er ikke i seg selv, hvis budet vi mener det er graverende nok, kan ikke i seg selv være en utskyldning, selv om dette var en stor debatt vi hadde tidligere. For da var det en bilsak hvor noen mer eller mindre hadde gjengitt hvordan en Audi A4 eller et eller annet var, ut fra reklame, altså fra brosjyren av pressemeldingen, og det var ikke gjort klart at dette kom fra pressemeldingen. Og det mente vi man burde ha gjort. Det er greit nok at man gjengir ting fra en pressemelding, da skulle det stått at det var de som sa at kjøreegenskapene er enestående og ikke avisen. Og da vekta denne avisen det var snakket om veldig sterkt at ja, men skal dere dømme oss eller felle oss på dette, så vil faktisk dere felle veldig mye av denne type journalistikk. Men så gjorde vi det da, for så vidt. Og det gjør vi kanskje her også. Det er jo en måte å bevisstgjøre på. Nå skal det innrømmes at et viktig punkt i hos klagerne er jo dette med hvorvidt reiseguiden.no, som både har et ansvar for det de har kjøpt inn av stoff, og som man klikker videre til om det er en kommersiell aktør eller ikke. Eller om de, det er jo kommersielle aktører, men om de driver med reklame for spesifikke steder, eller om de utgjør en søkemotor som er helt relevant og riktig å vise til. Men jeg synes at selv med det punktet der, som jeg ser er viktig for klagerne, så synes jeg at dette er en sånn uoversiktlig blanding av sjangere, og av det relasjonelle og det kommersielle, at jeg er enig i den uttalen som her er avgitt. Det var. Ja, jeg synes kanskje det er greit å bare ta et sånn skritt tilbake og se på hele det samrøret er så, litt mer generelt, fordi det er kanskje det generalsekretæren også har hatt som intensjon. Ja, da har jeg i hvert fall sittet hjemme og tenkt at nå har det jo oppstått en stor PR-bransje som jobber fulltid med liksom, det er reklamefolk, og det er PR-folk, og det er ekspolitikere og alt mulig, som jobber med å produsere stoff til media. Og det er jo ikke rart at media er villige til å ta imot sånn stoff. Det er jo liksom alt for mange kanaler, alt for mange aviser som skal dekke stoff 24 timer i døgnet, så det er jo forståelig sånn som verden er at media er åpen for å få den type stoff servert, da, men da blir det jo avgjørende hvordan de tar imot det stoffet. Og sånn som jeg ser det, så er det tre forskjellige modeller på en måte i den verden. Og det ene er at PR-bransjen produserer saker og stoff som de presenterer for media. Og hvis media da tar imot det med kritisk sans og formulerer og lager sakene selv, så må jo det være greit. Altså alle journalistiske saker kan ikke komme ut fra en idé i en journalist hode, lenger i hvert fall. Nå så er det den andre modellen som er litt mer sånn tilstilfelle, spør du meg, som er at de gjør det samme, men at media tar den imot helt ukritisk og bare presenterer den som den er. Presentert for dem fra PR-bransjen i sånne pakker som de får snarert, men uten å ta betalt for det. Det er jo litt sånn i grenseland.
Og så det den tredje som uten tvil som forekommer, som at media tar seg betalt for å publisere saker under redaksjonelt eller redaksjonell forkledning, enten ved å ta konkret betalt for å skrive saken, eller for å bare ta den inn, eller kanskje i avtalen hvor de samme publikasjonen har annonser for den samme avsenderen, og så videre. Så jeg tenker at vi må prøve å finne ut hvor vi eventuelt her, da. Og jeg synes det kanskje kan virke litt som at akkurat i dette tilfellet her, så Tønsberg Blad og Sandefjord Blad kanskje litt uvitende om hvor pengene har vært utvekslet, men at det kanskje Reiseguiden som på en måte driver litt kommersielt her og produserer saker inn til disse avisene, og så tar de det litt ukritisk mot den. Det jo irrelevant for oss, for de jo ansvarlig uansett for det de produserer. Ja. Så, og dessuten en annen liten ting som jeg kunne tenkt meg å nevne, det bare at ettersom jeg jobber i reklamebransjen, så vet jeg jo at det sånn det fungerer. Altså, vi får jo presentert fra filmer pakker hvor de kommer til oss og selger inn at hvis vi har saker, spesielt for eksempel innenfor reiseliv, så kan de jobbe med å få plassert historier ut i media, også på redaksjonell plass. Det gjelder spesielt filmer kanskje som vi produserer, da, men det her jo en bransje som eksisterer. Så jeg tenker det veldig naivt å sitte her og tro at det ikke forekommer. Det sikkert ingen her som gjør det, men jeg tror i hvert fall vi skal ikke sitte her og liksom være blåøyde, da. Det jo sånn det her i verden, og da tenker jeg at vi må heller ta en stilling til om vi vil akseptere det eller ikke. Og så det kanskje synd for disse to publikasjonene at de får ja, noe som de anser som en sånn fillesak. Liksom, at det den som blir brukt, men sånn det noen gang. Så ja, personlig så jeg helt enig at hvis vi skal ha noen grenser for reklame på redaksjonell plass, så må dette være et brudd. Hvis ikke så det jo bare å kjøre på og fortsette. Men ja, jeg kan ikke se at hvis dette greit, da skjønner ikke jeg helt hvor grensen skal gå, da. Men til publikasjonenes fordel så tror jeg faktisk at de kanskje ikke har vært helt bevisste på det selv, faktisk. Det virker i hvert fall sånn ut fra tilsvaret. Alexandra? Ja, nei, det jo en veldig viktig prinsipiell avgjørelse vi tar, og den også på mange måter litt prematur, for det en voldsom utvikling i hvordan forbrukerstoff dekkes på nett, og hvordan de her spesialsidene skal konstrueres. Vi jo i en situasjon hvor datastyrt annonsering kommer til å dominere mer og mer, og der åpner vi for helt andre utfordringer som går langt lenger enn det caset her. Det at søkemotorer presentert på siden, det oppfatter jeg hvertfall som helt uproblematisk i seg selv. At det står i en mark helt avskilt fra flyten der det redaksjonelle stoffet, sånn som står der, ser ikke jeg noen store problemer, men jeg opplever at det sånn som du, at det litt uklarhet rundt hva vi egentlig prater om, hva egentlig bakgrunnen til reisedagen, og hva forretningsmodellen deres. Får de penger for å selge reiser til enkeltselskap, eller får de en kutt av salget, hvor mye, altså hvor inntektene deres, og hvordan den redaksjonen deres organisert? Fordi det hevdes jo i tilsvaret her at det en egen redaksjon som opptrer uavhengig, ja, det trenger litt å visse litt hvordan lønnes dem, hvordan de organisert innenfor reisedagen. Det henvises jo til Lisa Ekelund, som presenterer seg som redaktør, med 20 års erfaring, eller så som mange års erfaring fra reiselivsbransjen. Men det synes jeg i hvert fall en viktig avgjørelse, for det en veldig viktig avgjørelse. Hvis man slutter seg til forslaget her, så får du presidens for mye av det som vi er. Jeg er enig med alt som er sagt her, og jeg litt enig med uttalsen. Jeg bare lurer på, og jeg synes at det kommer fram både Henrik og Øyvind og sa, både summerte opp det jeg tenkte var det viktigste. Og så tok Eva opp en viktig, det her tredelingen
Og jeg tenker vel at kanskje det her faller inn under den tredje. Vi kan ikke liksom si at Tønsberg da og Sandefjord da har fått betalt for å putte det her på trykk. Det har vi ingen grunner for å si, men så er spørsmålet om de har på en måte talt, fått en tjeneste som de ikke trenger liksom, å liksom... De tjener på at andre gjør jobben for seg. Og så er den jobben så uklar. Anyway, og der er jeg enig med det som er sagt. Dette er et veldig sånn sammenlagt. Men så lurer jeg på, hvis jeg går til selve uttalsen, så lurer jeg på, for jeg synes også at det bør være med noe om at det som står på den siden er helt uten noen som kommer for kritiske merknader til de stedene jeg snakker om. Det er ikke noe sånn, her var det en som gikk på tur, og han ble behandlet veldig dårlig av hotellet, det var kakelakka, det er ingen sånn historie. Det er bare sånn, her var det helt fantastisk. Og, så det er jo et paradis. Ja, ikke sant? Ikke kakelakka et paradis. Ja. I tillegg så er det heller ikke nevnt i selve den uttalsen her med at det er jo veldig dårlig med kilder. Det er jo helt ensidig kildemateriale. Begge de tingene, mange på kritikk og ensidig kilde, det er med på å bryte ned det her skillet mellom reklame og journalistikk. Så jeg tenker at det hadde vært fint å få med et par setninger om det. Henrik? Nei, den er relativt ensidig. En romantisk måte å tilbringe dagen på er å ta med seg en lekker gourmet-piknik med blant annet kald champagne. Nå har man jo ikke forpliktelse til nødvendigvis å måtte skrive noe kritisk hvis journalisten faktisk mente det var paradis. Men det er et poeng, og spørsmålet er om vi skal gjøre noe uttale i uttalsen, men det er klart at dette her fremstår som relativt at du går bare igjen her. Det jeg i midlertid prøver alltid å tenke på i sånne saker, det er jo det kontrafaktiske. Hva kunne de ha gjort for at dette hadde vært i orden? Og veldig ofte i tekstreklame saker så handler jo dette om tydelig merking. Hvis for eksempel hadde stått øverst på siden at stoffet på denne siden har vi fått fra redaktøren i reiseguiden.no. Og så kunne du stått litt om reiseguiden.no. Tenk deg mer enn 4-5 linjer, men hvor du forklarte nøyaktig hvor dette var fra. Og det står hele tiden øverst på den siden som stoffet er på. Da hadde det vært tydelig. Da kunne de faktisk hatt det presentert på denne måten. Og da gjør vi det klart at det er ikke en annonse. Vi har ikke fått betalt for det, men vi har en leverandør av stoff som faktisk driver med reiseformidling. Og det er de som har utformet det som her står. Og det er jo mulig vi kunne gjort noe ut av. På den andre siden, vi er litt forsiktige med å skulle liksom detaljregulere i våre uttalelser hvordan ting skal gjøres. Men her er det samtidig viktig at alle andre som driver der ute får litt ut av det PFU gjør akkurat her, slik at de kan endre sine sider på en måte som gjør at det blir litt for leseren og vite hva det er vi har for oss. Men hvis du ser øverst på side 6, er det jo forsøkt det. Det stemmer. Ikke tilstrekkelig at syde gjort hva som er redaktivt. Der kunne man lagt inn en ekstra setning. Okay. Det kunne man gjøre noe om at... Men jeg er enig i det som i realiteten står der, er jo akkurat det. Veldig kort replikk, Hadi. Ja, altså, bare for å presisere, Henrik. Det jeg mener er jo ikke at enhver artikkel må ha noe kritisk, men når det er så gjennomgående på alle sammen, det må jo finnes én artikkel som er kritisk. Og det er jo det som er problematisk, tenker jeg. Ja, Ingrid? Nei, det var dette merkingen, men liksom, hvis du scroller ned der, for eksempel der det står annonser litt lite, at det også litt sånn layout bakgrunn, og skjønne at dette, det som kommer der, er annonser, så skilles vi fra søkemotor, at den der forvirringen, det står jo. Ja, det står, men det er så lite, så det er vanskelig. Eva? Ja, jeg har bare lyst til å presisere også det som står i uttalsen, bare for eventuelle tilhørere og så videre, at det som legges vekt på fra vår side er jo hvordan det fremstår for leseren. Altså, det er jo ikke så viktig for oss hva som faktisk er sannheten, hvor penger har eventuelt blitt utvekslet eller ikke og sånne ting. Det er jo egentlig at vi skal avvise, eller redaksjonen er pålagt å avvise et hvert forsøk på å bryte ned grensene mellom reklame og redaksjonelt, og da tenker jeg at selv om dette her hadde vært helt uskyldig i bakgrunnen, så fremstår det litt sånn vanskelig for en leser, og da er det egentlig problematisk allerede. Ja. Og det står i uttalsen, bare sånn at det er et godt poeng. Ja. Da har jeg tenkt meg selv. Jeg synes jo at det er
Det er en veldig bra uttalelse som jeg kan slutte meg til. Det er en passus om merking i det siste avsnitt på side 5. Så viser en til punkt 5. Og det er jo det som jeg opplever at blir det avgjørende her, at det er helt åpenbart at på et eller annet tidspunkt i klikkingen så har vi kommet inn på noe som annonse, men vi blir aldri fortalt det underveis. Så hvor tid den transformasjonen finnes sted, det er ikke godt å si, men det burde de som har publisert fortalt brukere og lesere. Jeg synes det er fortjenestefullt at det blir tatt opp initiativretten, fordi at i motsetning til andre brudd på hver varsomplakaten, så er det på sett og vis ikke noe offer her som kan klage inn. Og derfor er det viktig at initiativretten blir brukt. For ellers så får vi sjelden søkelys at det måtte være en konkurrent til reiseguiden som opplevde seg dårlig behandlet som følge av. Og det er prinsipielt viktig. Jeg ser det i andre sammenhenger jeg sitter, at det er hele tiden press fra kommersielle aktører for å komme inn på sånne lenkeløsninger i redaksjonell tekst. Og jeg opplever også at det er dårligere og dårligere ryggmargsrefleks, både blant journalister, men ikke minst blant redaktører og de som tar beslutningene, på hvor tid dette er problematisk. Så jeg synes det er en veldig god uttalelse. Jeg er veldig glad for at vi er så tydelige på at dette er et brudd, og at det er viktig at vi rydder. Og jeg opplever ikke rundt bord at det er avvikende syn i prinsipp. Vi har litt spørsmål å stille oss. Jeg føler til ditt spørsmål, jeg er enig med deg, Alexandra, at vi skulle gjerne visst litt mer om reiseguiden. Det var det jeg også satt og tenkte. Og så tenker jeg samtidig det du sier, Henrik, om at det sto liksom noe der, at dette stoffet kommer fra reiseguiden. Det var du som sa det, var det det? At det sto noe på siden. Hvem er reiseguiden? Det er... ja, gjør det det? Ja, hvis du klikker deg inn på henne... Ja, så står det at du er redaktør på reiseguiden. Ja, men det står ingenting om hva er reiseguiden.no for slags fenomen. Er det et uavhengig redaksjonelt organ, eller er det en reklameformidler? Det burde vi fått visst, tenker jeg. Det hadde vært, i hvert fall, det hadde gjort det mye lettere å kanskje frikjenne hvis det hadde vært tydeliggjort. Så det er jo tydeliggjøringen vi mangler her, tenker jeg, og det er vel det vi oppsummerer med også, så vidt jeg forstår. Henrik? Bare veldig kort replikk på akkurat det, for det er et interessant spørsmål med byline. Hvor skal en byline være plassert? Jeg synes det er lydelig at den står 10 i en artikkel. Du vet på en måte hvem det er som har skrevet dette. Det er jo hvilken journalist der, så er det ikke noe tekstreklame å gjøre, men her får du jo det. Og det mener jeg nettopp da skulle ha vært løftet opp. Ja, og da trenger jeg ikke si meg, for det var egentlig det jeg sa i sted. Ja. Her har du, her oppe til høyre har du en søkemotor. Eller her har du søkemuligheter i søkemotoren. Her har du resultatet av søkemotoren. Altså, som da er, som de vi da har vurdert på, som er et slags redaksjonelt produkt. Sånn at byline står på en måte på rett plass. Men det er naturligvis forvirrende for leseren. Så det er liksom, dette er jo et resultat av, det er jo ingen sammenheng mellom dette og dette. Bortsett fra at det dreier seg om reiseliv. Ja, det er resultat av visen. Ja. Alexandra, du hadde en kommentar? Ja, jeg tror akkurat hvis man skal gå inn på diskusjonen om hva vi mener til tilstrekkelig merking, så er det viktig at vi har tunga rett i munnen for at vi da gir noen kjøreregler som vi faktisk mener skal stå seg. Og sånn flytting av byline og hvor byline skal være, så da begynner vi å gå inn på layout-diskusjonen, som er veldig problematisk. Men det er jo merking her, og så opplever vi utover at det ikke er godt nok, men hva mener vi godt nok? Det står jo annonse, det er tydelig adskilt med søkemotor og så videre. Hva definerer vi som god nok merking? Det mener vi må være litt tydelig på hvis vi skal mene noe om det. Og så synes jeg ikke at det er, jeg synes ikke vi alene kan vurdere det her ut fra at leserne opplever det som uklart at det ikke, for det er også relevant hvem er de journalistene som lager stoppet. Er det, hvem er det som betaler lønna av Anders? Uavhengig er dem i forhold til salg og reiser. Og det opplever jeg at vi har noe for kunnskap om når vi går inn i den saken her, for da er det jo en litt annen sak. Ja, Hadi?
Ja, jeg enig med det du sier. Jeg tenker det ofte veldig nyttig å tenke kontra fast, faktisk. Og jeg helt enig med deg, Henrik. Men i denne saken så tenker jeg at det så mange fanggruver, og det, jeg tror ikke vi kommer, hvis vi skal passe oss vel for å si noe spesielt om hva de burde gjort. Så jeg tenker, jeg tenker at her må de bare forholde seg til tekstreklamsakene. Dette et brudd. Bli tydeligere på det skillet. Og så får på en måte ta neste brudd da, ikke sant? Hvis den kommer. Så tenker jeg litt. Kjell? Altså, det er i for seg det Hadi sier, som det er tenkt sånn når vi har skrevet ikke i tilstrekkelig grad har synliggjort. Det betyr jo at, det skal jo leses som at det er jo forsøksvis synliggjort her, men vi mener altså at det ikke er i tilstrekkelig grad er, sånn at det er forvirrende for leserens brukeren. Og det er også bevisst brukt leserens/brukeren, fordi at når det gjelder en søkemotor, så er det jo faktisk et brukergrensesnitt. Men forstår jeg det sånn, Alexander, at du er uenig i... Jeg opplever at vi skulle gjerne holdt litt mer tid, altså at det skulle komme litt lenger ned i materien på saken. Altså, visst mer om hvem reiserne, visst mer om forretningsmodellen deres, og kanskje også vært litt tydeligere på hva vi mener er tilstrekkelig, da. Ja. Nå blir det nevnt her at annonsen står på volumen for noe, altså har vi noe synspunkt på hva vi mener er... skylder ikke, for det her er en problematikk som veldig mange står i. Det er ikke bare Tønsberg og Sankova som har det. Så avgjørelsen her blir viktig i forhold til, og da er det jo et poeng at vi gir litt delegning på hvordan vi mener at man skal forholde seg til det her fremover. Eivind? Nei, jeg forstår det er så komplisert, for vi i uttalsen som igjen er, synes jeg er veldig god og veldig konkret og informativ. Så tar man dette opp på prinsipielt grunnlag, og så ender man på en konklusjon som jeg opplever at alle er stort sett enige om rundt bordet her, hvor det viser til tekstreklameplakaten, og at dette er et i og et, kunne selvfølgelig, man kan alltid lete etter andre ord i en begrunnelse, men at det gir et utydelig bilde av hva som er hva. Det gir et inntrykk av at dette er ensidig litt redaksjonelt, og så er det litt reklame, og så er det søkemotor, og så gjemmer man en bargarn. La oss være ærlig, de som er i pressen, du gjemmer ikke en bargarn under en reklameplakat. Og det der med for å være litt stygg der, så lurer jeg på hvorfor gjør man det. Er det også bevisst? Ikke nødvendigvis, det vet vi ikke. Men, Så du øker forvirringen enda mer ved å gjøre det, synes jeg. Så for meg er dette igjen helt opplagt. Og jeg tror det er viktig at vi trekker disse grensene, fordi vi opplever det. Når jeg har sittet her selv, så har vi jo hatt den type saker ser vi kommer mer og mer. Og på sine gamle pressedebatter så var det liksom ikke noen særlig tvil om at man skulle være veldig forsiktig med å blande reklame og tekst og skape forvirring om er det redaksjonelt, eller er det tekstreklame, eller er det litt av begge deler, litt av begge deler, skal det ikke være. Ikke i 2012 heller. Ja, jeg har meg selv, og så har jeg et par andre. Altså, jeg kunne godt tenke meg at du bare gikk litt nedover. Og det jeg tenker er at, altså det som heter kjøp flybillett til Paradis til Finn Hotel, i min verden er det annonser. Altså, det burde vært merket. Og når hennes byline står under, så fremstår det for meg som om alt dette ned til henne skal presenteres som en redaksjonell pakke. Hvis en hadde merket kjøp en flybillett til Paradiset annonse, Finn Hotel annonse. Sånn der rett under det. Men det er ikke annonser. Ikke sant? Det er søkemotorer. Ja, men det er jo det som er det interessante grenselandet her da. Men det er at jeg forstår ikke helt hvordan vi skal klare å være tydeligere enn vi er når vi sier at dette er rodet til fremstill. Det må brukes mer tankevirksomhet når en gjør disse tingene. Og det er jo fordi at jeg opplever ikke at vi kan sette oss ned og skape en oppskrift heller. For dette er jo selvfølgelig et stort tema. Der kommer utfordringer som vi ikke ser rekkevidden av. Og de kommer allerede i morgen, ikke sant?
Men poenget vårt jo at dette må redaksjonene være mye, mye mer bevisst på. Så jeg tilfreds med uttalelsen sånn som foreligger, og så i en ideell verden så skulle jeg gjerne visst mye mer om reiseguiden. Men det gjør vi ikke her og nå, altså. Jeg klar for å gå for denne beslutningen. Og jeg tror vi skal begynne å tenke litt på oppsummering, Eva. Ja, bare en liten kommentar til Alexandras hjertesukk, bare ved kjapt søk da, på reiseguiden.no. Så jo topptitlen på selve browservinduet, så står det billig reiser og billig fly på reiseguiden.no. Det liksom overskriften på siden. Og så menypunktene, charter, restplasser, fly, hotell, leiebil, reiseguider, tilbud, forum. Velkommen til reiseguiden.no. Her finner du rett reise til rett pris fra flere enn 600 reisebyråer, flyselskap og hotellsider. Altså, for meg det helt likt startur og inn, liksom. Det er jo sted hvor du kan boke reiser. Det fremstår ikke, i hvert fall i mobilutgaven, som et redaksjonelt reiseinspirasjonssted. Det er mulig at det finnes en annen versjon på webben, men det... Ja, så... Det hjelper i hvert fall at det er et litt spørsmål, da. Det virker absolutt ikke som det er et som er preget av en redaktør med masse presseerfaring. Altså, det kan godt hende, men... Nei, nå skriver jo Tøtt Verbalt, eller... Nå skriver de jo at det en uavhengig redaksjon, men det klart at... Ja, det måtte jo organisere noe, men jeg jo... Det mulig at det en del av Reiseguiden som et redaksjonert område, da. Det kan jo godt hende. Ja, men det også problemet. Hadi? Men det et sentralt punkt at Tønsberg Blad og Sandefjord Blad gjør et poeng ut av at det her ikke reklame for en spesifikk aktør, men det en oversikt over mange aktører. Det hele poenget med søkmotoren. Og derfor hjelper dem det å lese og skape og finne frem i en jungel av ulike aktører eller tilbud. Så sånn sett så kan de jo ha rett i det. Derfor tenker jeg at, og jeg har ikke liksom sett at noen har vært imot den, at jeg tenkte, bør vi ha med det her med den kritikk-greia? Ikke det jeg vil bruke på. At det bør stå noe kritisk her. Altså at det er så mange artikler som alle sammen har et sånn tydelig, velkommen til paradis, se det fantastiske dette da. At det ikke er det eneste kritiske artikkel, for når det er så gjennomgående, så tenker jeg at det bør stå noe om det. Og at det kanskje også bør ha noe med det her ensidige kildematerialet, for når det både er ingen kritikk, og det bare er en kilde. Hadde man kan skrive fra hypotetisk, skal man lage en avis med 40 sider som forteller hvor fantastisk verden er, uten at det noe journalistikk. Det faktisk lov. Ja, men altså... Det synes jeg egentlig ikke relevant her. Vi har det med også, for det står jo hvis man lager det ut fra andre enn sånn uavhengig og kildekritisk journalistikk. Det er jo en definisjon som vi har fremme, for det er et viktig poeng at det skal være uavhengig og kildekritisk journalistikk. Så jeg synes for det poenget er dette der. For det er et helt relevant poeng. Eva? Ja, nei, det har sagt det jeg skulle si. Ja. Men skal vi da skal vi kunne se at vi slutter oss til når Kjell har sagt noe? Altså, jeg har bare lyst til å si at også litt til Alexandra, at det har vært viktig for oss, selv om klageren har lagt opp til en liksom, prinsipiell tilnærming, så har klageren har jo ikke deltatt i noe videre arbeid her, nødvendigvis. Og resten av sekretariatet har da jobbet sammen om dette, og liksom, forsøkt å dra det litt ned, sånn at dette handler om de konkrete sidene den dagen og punktum, og uten på en måte å løfte dette veldig sånn opp sånn prinsipielt. Det har vært helt bevisst for oss, det er derfor så står det kanskje til og med for mange ganger det konkrete tilfellet og sånn. Det har vært prøvd å være tydelig på det. Yes. Men si det om gruppereiser, den... Ja, vi hadde et poeng der, den der Sandefjord Lufthavn, det er en annonse. Vi la inn en forespørsel om reise til Australia, og fikk svar på e-post at de leverte, gikk ingen fly fra Sandefjord til Australia. Men da måtte gå et annet sted. Men det var svaret fra Sandefjord Lufthavn, Torp. Det var så det som står der. Ja, det er det. Ja.
Ja vel, men da tror jeg vi kan slutte oss til sekretariatets utmerkede forslag til uttalelse og slippe inn. Det gjelder da nødvendigvis også Tønsbergsplan. Ja. Selvfølgelig. De to sakene er behandlet. Ja, dette takk for spørsmålet. De har jo til med svakene. Ja da. Ja. Det bra. Even om du klarer å sende kaffe oppover. Du har med seg en egen bøtte. Ja, ja, ja. Ingen av oss har fulgt debatten, så vi vet. Jeg sier bare at jeg var veldig usikker, og det var han da. Ja. Jeg har snakket om deg, Hjelpe. Vi har snakket om deg. Om meg? Ja, om klageren altså. Ja. Husker du det du sa? Husker du var på et sånt møte hvor man sa og vi kjenner vel, vi kjenner Tjupen. Husker du det? Ja. Tjupen satt og hørte på. Ja, det følte du vel her også. Kjenner Tjupen. Ja. Det var ikke mitt. Men dere fulgte ikke på nettet heller, hvorfor gjorde dere ikke det? Hæ? Dere fulgte ikke diskusjonen på det. Ja, det bare et par bilder av du kan jo se på det senere. Vi hadde en veldig hyggelig samtale om masse annet. Det sier vel litt at vi bøyer oss lavis for utvalget. Da er vi ved 265, er det riktig? Spiritualistene mot NRK. Hvem det som har den? Yes, please. Så har alle fått sett programmene hjemme. 265, unnskyld. Alle har fått sett programmene hjemme, de to påklagde programmene. Ja. Klagen gjelder to programmer i NRK-serien Folkeopplysningen, som satte søkelys på alternativbransjen. I de to påklagede programmene var healing og klarsyntes evner og astrologi hovedtemaer. Klager er Norsk Spiritualistforening, NSF, med samtykke fra et medlem som deltar i programmet om klarsynthet. Slik klager ser det, har NRK hetset alternativbransjen og hevdet at alle i bransjen er useriøse. Klager mener også at programseriens titel er villedende, og at fremstillingen burde vært mer balansert om serien skulle være folkeopplysning. Klager reagerer på at NRK har brukt virkemidler som klipping, ensidige utsagn, falske tester og sterk vinkling. Klager anfører at deltakerne i programmet ble orientert om at programmet skulle være balansert, og mener foreningens medlem som deltok ble lurt. Klager mener også at det kun er programlederen og hans uttalte som får komme til bordet, og at hverken alternativbransjen eller deltakerne har fått anledning til å slippe til med sine beviser. NRK mener man må ha et stort spillerom i valget av programtitler, og at titlene ikke må være en ordrett innholdsdeklarasjon. Samtidig er NRK av den oppfatning at folkeopplysningen fungerer godt, ettersom serien gir balansert og saklig informasjon om ulike alternative behandlingsmåter. Slik NRK ser det, har redaksjonen opptatt kildekritisk, blant annet ved at godkjente, seriøse behandlere har valgt ut. NRK opplyser også at de viktigste medvirkende, blant andre NSFs medlem, har fått se ferdige klipp, og at deltakerne også har fått mulighet til å gi sine kommentarer. NSFs medlem skal ikke ha hatt innsigelser. For øvrig forstår NRK at behandlere kan oppleve serien som ubehagelig, men påpeker at det ikke kan styre hvorvidt et slikt program skal lages. Pressens faglige utvalg kan forstå at representanter for alternativbransjen misliker NRKs programserie Folkeopplysningen, ettersom det sjelden er behagelig å få et kritisk søkelys rettet mot seg. Det er likefullt en viktig oppgave for pressen å stille kritiske spørsmål og derigjennom eventuelt avdekke kritikkverdige forhold. En kritisk agenda forutsetter imidlertid at i mediene yter den som kritiseres rettferdighet.
Dette er også bakgrunnen for at Værvarsom-plakaten stiller krav til pressen når det gjelder hvordan kritiserte skal få komme til ordet. Utvalget konstaterer at det i programmet om healing fremkommer sterke beskyldninger av faktisk art, og at NRK derfor har latt det norske healerforbundet få se og samtidig kommentere programmet. Dette er i tråd med det pressetiske kravet om samtidig møtegåelse, jamfør om Værvarsom-plakaten på 2014. Når det gjelder programmet om klarsynthet og astrologi, er det ingen slik bransjerepresentant som får komme til ordet og kommentere. Slik utvalget ser det, er dette heller ikke nødvendig, siden dette programmet ikke inneholder samme type beskyldninger. I denne sammenheng noterer utvalget seg i midlertid at NRK har latt deltakerne i programmet få anledning til å uttale seg, og også se ferdige klipp før publisering. Dette gjelder også NSFs medlem som har samtykket til klagen. Etter utvalgets mening har NRK dermed utbransjen og de involverte den rettferdighet som pressetikken krever. Videre kan utvalget ikke se at fremstillingen er så ensidig og generaliserende som klager skal ha det til. I denne sammenheng vil utvalget også minne om at det å velge en vinkel, et ståsted man ser en sak fra, er et vanlig journalistisk formidlingsgrep som i seg selv ikke representerer et pressetisk brudd, så sant ikke går på bekostning av andre pressetiske krav. Selv om klager og de involverte kan oppleve klippingen, spesielt den delen som viser tre ulike mediers granske som forskjellige lesninger av et gammelt hus som urettferdig, finner ikke utvalget grunn til å kritisere NRK. Det er ikke påvist feil i fremstillingen, og utvalget merker seg også at NSFs medlem skal ha kommentert at det som vises er hva hun fikk opp underveis. For øvrig vil utvalget på generelt grunnlag minne om at det er pressens plikt å klargjøre premissene overfor sine kilder og kontakter. Både produksjonsselskaper og redaksjoner bør strebe etter å være så tydelige i sin kommunikasjon at de er sikre på at bidragsytere og involverte er innforstått med hva de deltar i. Når det gjelder henvendelsen NSFs medlem mottok fra produksjonsselskapet før opptak i det påklagede tilfellet, mener utvalget at henvendelsen tegner et reelt bilde av det endelige programmet, og at den altså er tydelig nok. Med hensyn til seriens titel mener utvalget man ikke kan stille de samme krav til en programtitel som en titel på en avisartikkel. Likevel har utvalget også den oppfatning at titelen Folkeopplysningen er dekkende, all den tid programserien må kunne anses som nettopp det folkeopplysning. NRK har ikke brukt god presseskikk. Ja, synspunkter? Wow! Ok, kom igjen, Henrik. Nå må du gå først. Ja. Hvis jeg kan få til å si litt generelt om bare stoffet først, for dette er noe jeg har arbeidet med som filosof veldig kort. Det har ikke noe direkte med uttalelsen å gjøre, men har noe med dette stofffeltet å gjøre. Jeg skrev i god fjor en bok som handler en god del om forholdene om religion og New Age og sånt noe. En ting jeg reagerer litt på i denne type programmer er at de blir veldig tosidige. Det er på en måte enten tror du på fysikken, eller så driver du med å på en måte finne ut av hvor ting inni et hus kommer fra fordi du føler det. Og det er et stort rom mellom der av forståelse av menneskelig syke og av åndelighet som ikke er representert i denne type programmer. Jeg synes denne programmet skriker etter å ha noen filosofer eller noen teologer som kan snakke litt om forholdet mellom mind and matter, altså. Og snakke litt om at det finnes seriøs tenkning om ting som ikke kan forklares ved fysikken, men som samtidig ikke er astrologiannonser i avisene. Men det er bare et generelt hjertesukk, og har ingenting forstått med det presseetiske som så man gjør. Jeg synes programmene er viktige. Vi tar opp en sentral problemstilling om at mennesker er veldig opptatt av den type virksomhet som for eksempel healere og astrologer representerer. Og da er det helt nødvendig at noen også skal gå inn og bli kritisk journalistikk på det. Og det mener jeg at de gjør på en god måte, men samtidig på en måte som selvsagt oppleves som har. Hvis det er noen punkt hvor jeg føler at NRK kanskje kunne ha opprått noe av den, så er det i premissgivningen. De sier at den er fullt ut god, men hvis man går inn og ser den e-posten som ble sendt, det er enda lignende e-post ble sendt til alle som er spurt på å være med. Sier etter slutt etter alt ikke noe revolverintervju, regi vil ikke være aggressiv i dine spørsmål, eller prøve å sette deg på plass. Og det er nok sant vis-a-vis disse enkeltpersonene i opptakssituasjonen, men man kunne vel tenkt seg at NRK kunne vært tydeligere på at dette er et program med en kritisk vinkling, en naturvitenskapelig kritisk vinkling mot denne virksomheten. Det tror jeg hadde vært mer fair. Jeg synes ikke det er nok til at NRK med det har brukt en presseskift. Så ser jeg frem til å høre mer av debatten rundt her. Jeg sier bare det folk vet. Alexander? Ja, jeg synes det er en god uttalelse.
mye godt arbeid her. Jeg synes også litt over den henvendelsesformen til intervjuobjektet, som også en del som Norsk Spesialistforening har vært i dialog med. Men her synes jeg det veldig formidlende at vedkommende sitter innslag etterpå, og at rikelig anledning å komme med kommentarer hvis hun reagerte på denne vasen som ikke viser seg å være fra Afrika, men fra Asia. Sånn at det tenker jeg må være innenfor det man kan forvente festetes fra klærne. Andre synspunkter? Jeg synes, ja, Eva, kom igjen. Ja, nei, bare for å ha sagt det, så støtter jeg uttalelsen fra sekretariatet. Jeg har godt formulert og oppsummerer det på en fin måte etter min mening. Så. Ja. Bare for loggins skyld. Bra, Eivind. Ja, jeg støtter også uttalelsen. Synes den god, og det NRK selvfølgelig forsøker å gjøre, det man også forsøker i alt divisjonsliv, og kanskje også mye i TV-journalistikk, det å lage en litt sånn konfronterende form som ligger i, på å si, i sakens natur her. Og det at de har fått sett gjennom så mye, at det har vært så mye muligheter til å konkludere dette underveis, eller komme med sitt syn, gjør jo også, synes jeg, at NRK har gått og blitt i skalder. Hadi? Ja, jeg jo forstått enig med Henrik i at det en reportasje som veldig sånn, det spiller veldig opp under denne konflikten mellom vitenskap og det som ikke er vitenskap, og at det er et spenn her som ikke kommer ned. Men det er jo litt TV da, altså det var ikke akkurat et veldig sånn, selv om det heter folkopplysning, så var det jo helt klart underholdningsverdi, og det var også litt av meningen. Men jeg tenker at det er ikke så mye mer å si om det. Jeg tenker det er ikke noe brud, det er ikke noe som man kan liksom ta NRK på. Man kan kanskje si at TV-bransjen kan etterstrebe en dypere men det var tull. Det jag säger men det vi kom tillbaka till fel idag här. Är sant ju ordet. Men när vi går kommer tillbaka till jag har ett punkt i uttalelsen. Jag är enig med det mesta som står, men jag lurer på en ting. För det står här att alltså på näst sista avsnitt på sidan 9. Så står det att när det gäller program om klarsynthet och astrologi är det ingen slik bransjerepresentant som får komme til ordet, altså når de får til astrologi. Slik utvalget ser det, er det heller ikke nødvendig. Siden dette programmet ikke inneholder samme type beskyldninger. Det er jeg ikke helt sikker på. Altså det er jo en, det kommer jo ganske sånn klare antydninger om at astrologi er bare tull. Og at man kunne skrive det samme i enhver sånn her astrologisk utregning. De har jo det her forsøket, og det er i hvert fall liksom en konklusjon. Og så tenker jeg at da hadde det ikke vært, hvis jeg hadde vært en astrolog og hadde levd av det, da hadde jeg vel syntes at jeg hadde hatt et behov for å komme med et motsvar. Og hvis det finnes en astrologiforening i Norge, så hadde det jo vært på sin plass at NRK fikk en uttalelse fra dem. Så det er jeg helt enig i her. Jeg mener at det er, i bransjen burde vært, hadde muligheten til å si noe. Henrik? Forskjellen mellom de to programmene er vel det at i den første så antydes det utnyttelse av mennesker som er i en livsfarlig situasjon med sin sykdom. Og det gjøres det ikke i landet. Der er det mer fagfelt, ellers virksomheten astrologi som diskuteres. Og da er jeg faktisk enig, jeg ser poeng, men da er jeg faktisk enig i den uttalelsen at det er ikke en type anklage mot noen som gjør at 414 flere funksjoner, så jeg vil mene det. Filosofisk vil jeg anfalle dere å lese Augustins kritikk av astrologien fra 403, vet du. Det gilder ennå. I overensstemmelse med hva Eirik Knut sier, så her er biologien og naturvitenskapen for deg. Andre synspunkter?
Jeg leser utvalget sånn at vi enige I innstillingen og konklusjonen. Jeg synes også at Henrik har hatt et godt poeng om alt som mellom himmel og jord. Jeg synes jo at dette program, altså denne programserien var interessant fordi at den har konsentrert seg om det som voldsomt kommersialisert. Og det jo til forskjell fra mye annet mellom himmel og jord som gratis eller kanskje bare litt kollekt. Og det frivillig. Men det jo klart at alt som koster mellom 600 og 3000 kroner timen, kan en gjerne rette et ekstra kritisk søkelysmål, og det synes jeg NRK har gjort fortjenstfullt. Jeg har blitt litt en språklig kommentar. Jeg vet ikke om det personlig. Jeg bare opplever at i første setning i siste avsnitt, på første side, så står det «som klager skal ha det til». For meg det litt sånn nedlatende formulert, men det mulig det bare meg. At det hele kunne stått «som klager påstår». Ja, det bare sånn. Ja, akkurat det kan vi rydde opp I. Ja, men jeg vil ha en litt sånn mer kritikk mot NRK når det gjelder metodisme. Jeg synes det kunne vært tydeligere, med fordel kunne vært tydeligere. Ikke nok at det blir etter en samlet vurdering, men jeg synes kanskje vi frikjenner dem litt veldig mye der. En setning hvor det stod at dette faktisk laget, for de laget med naturvitenskapelig kritisk vinkling, kunne vært leit for dem. Men hvordan ville vi fått inn det? Nei, altså, for nå står det vel, hvor var det det står inn? For det stod veldig tydelig at det var... Det I den neste siste avsnittet. Når det gjelder medieutvalget, hender det til hjelp at det alt for tydelig nok, ja, det holder kanskje det. Det gjør Det som jeg har fått sett, og det som Alexander har nevnt med at vi faktisk har fått sett gjennom det veien opp, og hvis det et infotainment-program, Vi nok pikte, men hvis man først skal pikke, så det klart at det er et reelt bilde av det endelige programmet. Det mer et reelt bilde av prosessen, for det endelige programmet ender opp å være veldig kritisk, for det klart at når de henvender seg til dem, så jo de enda åpne for eksempel at de kommer til å, kanskje de faktisk kommer til å finne mye om det tools eller hva det for noe. Så det klart at det det endelige programmet ikke det, men det det vanskelig å vite på forhånd. Jeg tok kommentarer nå, du vet ikke på forhånd hva du kommer til å finne. Men man kunne, jeg skal ikke bilde mer på det, man kunne sagt at et korrekt bilde av hva de skal være med på. Kanskje det bedre? Mener at utvalget av fellens tar en korrekt bilde av hva de skal være med på? Ja, jeg tror det bedre. Da vi enige om det. Da det ikke noen grunn til å gjøre noe annet enn å gå til 269, Mona Høynes, Kapital. Da det tre tilhørere, to fra Kapital og en fra Dagens Næringsliv. Så ja. Nå skal kalle inn. Hvis du kan få plass til dem. Ja, vi skal gjøre det. Gi fra meg en stor. For to stor. Det 269. Ja, eller. Har du hørt debatten I DN, eller? Den der saken? Ikke du heller? Nei, ikke detaljer. Jeg har sett at den har gått, men jeg har ikke vært du dette av etter en stund, synes jeg, I sånne. Nå blir det liksom veldig mye polemikk. Og så det et stort galleri. Ja, hvem det som du, Kjell? Det jeg. Ja, da kan du bare begynne å lese. Da begynner jeg. Klagen gjelder, klageren, advokaten Mona Høynes via advokat, mener Kapital opptatt I strid med god presseskikk, da bladet I en lederartikkel
signert bladets ansvarlige redaktør, brukte titlen Eldre raner. Høynes var også avbildet i tilknytning til artiklen. Klageren anfører at titlen rammer henne på en ondsinnet og krenkende måte, og at hennes integritet og hederlighet trekkes i tvil på et uakseptabelt vis. Lederartiklen kom i forbindelse med at det var avsagt dom i en meget omtalt skiftesak der Høynes var en part. Kapital avviser klagen og viser til at bladet ikke har kalt henne eldreraner, og at dette er et uttrykk brukt av henne selv og av andre medier. Bladet mener man ikke kan eller skal lese titlen isolert, men i sammenheng med den påfølgende teksten. Der blir det vist til at Høynes selv har omtalt seg som ingen eldreraner. Pressens faglige utvalg vil innledningsvis fastslå at den omtalte skiftesaken, hvem som har rett til den omtalte arven, har vært gjenstand for betydelig offentlighet. Kapital har utvist særskilt stor interesse for saken, noe bladet måtte ha full rett til. Den foreliggende klagen er bare en av flere der Mona Høynes mener ulike publikasjoner i Hegnar-sfæren har overtrådt en presseetisk grense. Hun mener seg forfulgt og trakassert av blant annet Kapital. Utvalget må imidlertid vurdere hver enkelt klage separat. I det foreliggende tilfellet dreier det seg om en lederkommentar i etterkant av en rettstvist der klageren hadde fått medhold. På publiseringstidspunktet var dommen ikke rettskraftig. Utvalget konstaterer at det dreier seg om en lederartikkel på fast sted i bladet og i en form som bladets lesere åpenbart vil gjenkjenne. PFU har utallige ganger konstatert at selv om de presseetiske normene også gjelder for kommentarsjangrene, er rammene her langt videre. Klagen gjelder i realiteten artikkelens tittel, kombinert med bildet av klageren. Høynes opplever at Kapital har kalt henne en eldreraner, mens den etterfølgende teksten drøfter bruken av karakteristikken i tilknytning til skiftetvisten. Utvalget mener det ikke kan være tvil om at Kapitals presentasjon, en tittel uten forbehold, sammen med et bilde av klageren, skaper et inntrykk av at hun har begått en ulovlig eller klanderverdig handling mot den nå avdøde kvinnen. Selv om dette skjer på lederplass, og den påfølgende teksten har et annet budskap, mener utvalget likevel dette er på feil side av en presseetisk grense. Hadde bladet omtalt Høynes som eldreraner mellom anførselstegn, kunne det vært nok til å unngå en presseetisk refs fra PFUs side. Det vistes til å være varselplakatens punkt 4.1, der det heter «Legg vekk på saklighet og omtanke i innhold og presentasjon». Kapital har opptrådt kritikkverdig. Ja. Hvem vil begynne? Harry? Jeg tenker, i denne saken så er jo faktisk det her med det kontrafaktiske veldig viktig. Hva er greit og hva er ikke greit? Og så er spørsmålet, er det greit å, hvis man har hatt det i anførselstegn, eldre rader? Og er det derfor vi var havnet på kritikkverdig? I stedet for dette er et brudd. Jeg er litt usikker på hva er skyldet mellom det. Jeg tenker at her er det en overskrift. Hvis du ser hva det er overskrift og bilde, og det er jo sånn som klager da nevner det. Det er jo veldig lik den der saken om hva det handler om? Søppelmennesker. Og akkurat, det er jo egentlig akkurat samme prinsipp her. Og jeg kan ikke huske at de brukte ordet kritikkverdig i forhold til den søppelmenneskesaken. Så tenk bare at, så sier vi ikke bare det et brudd. Hva er det med? Det er ikke samme. Henrik? Jeg opplever jo at det som er relevant her er at alle vet at Kapital har engasjert seg i denne saken over lengre tid, har skrevet mye om det, at bladets redaktør har sterke meninger, at dette inngår i en lengre prosess som de har i øyne, at de dermed er frikjent fra det presseetiske, men det gjør at det blir vel hardt å skulle havne på vår strengeste type fellelse for en oppskrift i en del. Det vil jeg faktisk mene. Det er et godt spørsmål du sier, men det vil jeg mene. Jeg mener også at dette er faktisk et eksempel hvor anførselstegn gjør hele forskjellen. Fordi lederen er så tydelig om at det er den prosessen som har vært rundt dette, om pressetikk, om hvorvidt dette ordet har vært brukt, om hvorvidt vi har brukt det, eller det er hun som har brakt det inn. Det er jo noe av poenget til det.
aktøren her. Og da ville jo nettopp en overskrift med av Førselstein vært mye mer saksvarende, for da ville han nettopp vist til diskusjonen om dette. Så ved ikke å ha det, så kommer han med en konstaterende påstand som så viser seg ikke er i overensstemmelse med teksten, men som faktisk får det på å se annerledes. Så jeg skjønner at redaktøren og hans blad vil oppleve at dette her er flisbykeri, men jeg vil faktisk si at det er mer enn det i dette tilfellet. Og da er vi tilbake til den uttalelsen som vi hadde tidligere år, som var noe parallell, nemlig at det er en overskrift som, eller en titel som brukes, som ikke er i overensstemmelse med innholdet i stoffet, men som er så tydelig knyttet opp mot en person og eller et bilde, at det skaper en type inntrykk som det ikke er mulig å ta feil av i dette tilfellet. Så inntil jeg har hørt resten av debatten, og her er det flere måter å se på, det er jeg helt sikker på, men så vil jeg si at jeg er faktisk enig i den uttalelsen som sektoratet har foreslått. Jeg synes det er en ganske god balanse. Jeg var mye i tvil om det underveis. Nettopp fordi det er, altså, kapitals leder er for noe en sjanger i seg selv. Der brukes det tøffe ord, det vet han, og det er viktig at man har den type profilert journalistikk som kapital har på dette. Men jeg tror det er en riktig motor. Jeg tror også. Alexandra? Nei, jeg synes det er en krevende sak, og den er på ingen måte enkel. Altså, det første, den første store problemstillingen er jo hvor stor takhøyde skal vi ha på meningsstoff. Vi har jo en annen sak som også er opp til behandling i dag, hvor sekretariatet har kommet med forslag til uttalelse som også omhandler begrepet eldreraner. Hvor det henvises til at begrepet eldreraner, satt i den konteksten vi snakker om her, altså at arbeidsoppgjør i denne saken, ikke regnet for å være et svært sterkt uttrykk. Så det er det ene. Hva kan man tillate seg i en artikkel, sånn i utgangspunktet? Det andre er jo at ved en sånn konklusjon så begynner det å bli ganske tydelig hva PFU mener om titlen som sådan. Altså titlen som en enkeltstående enhet i journalistikken. Og der også tenker jeg at det er viktig at vi har en liten runde på hva er det vi egentlig mener med det. Fordi at en kan jo ikke leses alene, en titel. Da skal det bli ganske krevende med både tabloide vinklene og etermedia etter hvert, hvis titelen skal stå utøvende i seg selv. Det er en vinklig leder som bruker begrepet eldreraner, men som i lederen rett og slett er en rutning av det begrepet. Øyvind? Ja, jeg er litt innenfor den samme sfæren som deg her, fordi at den rører jo da, som du er inne på, med lederartiklen, og den rører med titelbruk. Nå har vi jo fått massevis med alle mulige legejournaler og annet til oppbyggelig lesning og sette oss mer inn i dette her, men det er det dreier seg om. Det er lederen til Hegnar, og det er titelen, og det er eldre raner. Som jo, i hans tilsvar, helt korrekt blir skriver han at dette er må jo ses i sammenheng med teksten. Og jeg mener at en titel må ses i sammenheng med teksten. Jeg synes at vi bruker så veldig mye tid på, for jeg har landet på noe som er jeg synes at det blir uenende der, Henrik, faktisk, den der ene anførselstegnet, at vi skal henge en konklusjon på et anførselstegn, pressen tar ut av, det synes jeg blir for hvor skal jeg bruke drømt, blir feil, det blir i hvert fall litt for smått, fordi at når du ser, du må forvente at du leser hele saken, her er begrepet eldre raner vært fremme i dekningen av dette. Mona Høynes, altså hennes advokat, skal vi se hva står det, om igjen i og utenfor retten har hun påstått at vi her i Kapital har beskyldt advokat Mona Høynes for å være eldre iraner, dette er USA. Hun har selv brukt uttrykket, jeg er ingen eldre iraner. Så summa summarum, jeg er enig med at jeg ville foreslå at man kanskje endte på en slags konklusjon etter samlet vurdering og ikke brukt på motprestekirke i stedet på kritikkverden. Da har jeg Eva, før Beretta. Da er vel jeg ikke enig med deg. Fordi jeg har jo tidligere også prøvd å tale på vegne av oss travle småbarnsforeldre som ikke rekker å lese alt det vi ønsker å lese. Og som dermed ender med å bla gjennom det vi
rekker av aviser og blader og sånn, og dermed blir en leser av overskrifter, og etterlatt inntrykk er ofte da overskriftene sett sammen med bildene. Så jeg synes det synd hvis vi skal gå vekk fra at det at det må være dekning i titlen, eller i stoffet i forhold til titlen, fordi ja, det er jo et viktig presseetisk prinsipp, og her synes jeg, til tross for at jeg helt enig med det Henrik sier, at at kapitals leder på en måte er en sjanger i seg selv, så synes jeg ikke vi skal forvente at enhver leser skal kjenne det og sakens historie godt nok til at det skal være mitt ansvar som leser å vite at eldreraneruttrykket i denne sammenhengen kom fra Mona Høynes selv. Det synes jeg er litt mye å forvente. Det er irrelevant for meg egentlig om hun har sagt det. Det blir som at jeg en eller annen gang skulle forsvare meg med å si at jeg er ingen dum blondine, og så to uker senere så er overskriften på meg dum blondine, så det føles jo ikke bra uansett om jeg selv har sagt det i en fornektende setning tidligere. Og her er det jo, det står eldre raner, og så er det et bilde av Mona Høynes, og når jeg da blar forbi, og så skriker ungen og jeg får ikke lest mer, så er det det jeg sitter igjen med akkurat inntrykk. Så jeg er enig i konklusjonen, og enig i egentlig hele resonemanget til Henrik Syse. Støtte. Piratka? Ja. Unnskyld, det var en ting jeg glemte, så kan jeg bare skyte det inn. Når det gjelder det at vi uttaler oss om hvordan vi syns at det kunne vært gjort for å unngå befelt, så er jo det uvanlig fra PFUs side å gå og stå i detaljene på det, så jeg bare stiller spørsmål med det. Jeg synes for så vidt det er greit, men det er ikke akkurat PFUs praksis å komme med råd om hvordan vi skal gjort det for å unngå et bruk. Ja, jeg kan love at dette har vært vanskelig også for sekretariatet. Jeg var innstilt til forrige møte å sende et forslag til brudd eller kritikk, men var i tvil og klarte ikke å bestemme meg og bestemme oss og lot saken ligge en stund til. Det gjør altså, for meg gjør det, som dere vet, vondt når vi foreslår å felle en lederartikkel. Reportasjen er heldig, men kommentaren er fri. Og problemet med norske lederartikler er jo at de er alt for flate og, hva skal vi si, for innsmigrende. Og jeg mener jo at hadde ikke norsk presse hatt Trygve Hegnar, så burde jeg ha oppfunnet han, fordi han er kontroversiell, fordi han utfordrer den alminnelige mening, fordi han tør, riktig nok i en form som mange misliker, og det kan være grunn til å mislike. Men han er viktig altså, i en avishverdag hvor mange redaktører bare demonstrerer sine meningsløsheter mot på lederplass. Men ja, så når jeg likevel kommet til at dette er riktig, så er det fordi at også Trygve Hegnar, som vet at det han steller med, han skriver ledere hver dag, og det han steller med er ordet. Og hvis man da ønsker å fortelle verden at Mona Høynes ikke er en eldreraner, så lager man ikke titelen eldreraner og bruker et bilde av Mona Høynes. Så her mener jeg at det er riktig å gi en refs kritikkverdig, altså en mildere form. Og mer enn det synes jeg ikke man skal gå. Så synes jeg faktisk her, jeg er ikke personlig i tvil, om det hadde stått eldreraner her med anførselstegn, så ville den artikkelen ha vært uproblematisk. Og da hadde også de argumenter som brukes på lederplass latt seg høre. Hadi? Jeg er helt enig med igjen. Og så mener jeg at eldreraner, det er ikke... Hvor kan man ha hevdet at det ikke er uproblematisk å si det? Fordi det innebærer altså skyldig eller ikke skyldig. Hvis man sier eldreran, så betyr det at du er skyldig i den saken som da pågikk i rettssaken. Og da har man på mange måter forhåndskapet.
Så det mener jeg ikke, man kan ikke si at nei, det har ingenting å si om man sier eldre rammer, det må alle tåle å bli. Det må jo ses i en kontekst, det var en rettssak. Hvis vi kan kalle henne for eldre rammer, så har man tatt standpunkt i forhold til at hun er skyldig, hun er kriminell. Så det er ikke irrelevant. Jeg synes at det er en alvorlig påstand å si at nei, du er skyldig. Ja, men det er det jeg leser i ordet eldre rammer. Og så er spørsmålet i forhold til det her med anførselstegn eller ikke. Jeg er enig, ja. Hvis det hadde stått i anførselstegn, det hadde vært mer uklart. Og så mener jeg også at trengs det å få anførselstegn. Hvis det hadde vært et spørsmålstegn, så hadde det også vært en mulighet. Da hadde det ikke vært skyldig. Egentlig kunne det ikke trengs stått eller annet. Det kunne stått skyldig. Spørsmålet også med bildet. Håkon? Men det kunne jo ikke stått skyldig og spørsmålstegn, for jeg har fått en dom i sak. Ja, men det var før dommen kom. Nei, det var etter. Det var etter dommen kom. Og så er det jo ikke en straffesak heller, så det er jo en sivilt søksmål. Så det mener jeg er helt... Det er en sivilt sak, det var bare som det er sagt. Ja. Jeg vet ikke, det er relevant på en sted, for denne dommen er jo falt. Og når det gjelder den søppelmenneske-argumentet som er brukt, så handler det om noe helt annet. Det handler jo om at... altså forfatterens opplevelse av en hendelse hvor man brukte uttrykket søppelmennesker, og så ble den opplevelsen satt over bildet av Tybring Gjedde og et par til. Så det er en del av en sak som ikke kan sammenlignes med dette. Dette er noe helt annet. Nei, det kan ikke, for det er to forskjellige, forskjellige ting, og det handler ikke om eldreånd. Det er tross alt et begrep som har blitt brukt i sfæren rundt Høynes. Og det var det ikke, søppelmennesket var ikke begrepet som hadde brukt i sfæren rundt Tybring Gjedde. Så det er helt forskjellige ting. Når det er sagt, så synes jeg dette er en veldig, veldig vanskelig sak. Og jeg må si, jeg er enig med det som at dette handler jo om liksom, ja, hva er rammene for titler på nyhetsstoff, og hva er rammene for titler på kommentarsjanger. Og så er det liksom en oppveiing for tåler vi dette i kommentar-slash-ledersjangeren. Jeg mener det fordi man så veldig fort kommer inn på at titler at dette ikke handler om at hun er en eldreanger. Men jeg må si, jeg hadde ikke vært veldig stolt av den titelen, men jeg synes kanskje ikke jeg rudd. Hvis vi går langt, da må si vi ikke brud, unnskyld, kritikk. Jeg synes PFU går langt hvis vi skal offisielt liksom kritisere den, selv om vi ikke liker det. Det er to forskjellige ting. Henrik? Jeg er kjent med denne her også, som jeg gjorde plass til. Jeg synes det har vært mange viktige innlegg her nå, så det er en vanskelig sak vi har i dag for meg å komme frem til en konklusjon på. Men jeg synes likevel at jeg tror det er den riktige konklusjonen man har kommet frem til her, og det vil jeg knytte direkte med anførselstegnene. På en måte kan det høres veldig lite ut, men det er ikke noe ekstraordinært i PFUs historie at vi felt på akkurat det, sitatstrekk, noe vi ofte har felt. Nemlig nettopp det hvorvidt her man gjengir en mening eller gjengir et innhold fra en prosess, eller om man faktisk sier slik er det. Så er det som gjør meg ekstra i tvil, er jo det at det er en leder. Men her følger jeg bare det jeg synes generalsekretæren uttrykte veldig godt. Og det er det som også gjør at hvis vi ender opp med kritikk, som jeg da heller mot, så er det noen god følelse. Men dette fordi det å si klare ting i en leder, ha meninger slik Hegnar gjør, er noe norsk presse trenger, og noe pressen er til for. Men jeg synes ikke det handler ned på det. Så veldig raskt det med søppelmennesker. Jo, jeg er enig i at det er ikke en parallell sak i den forstand at det har forholdet mellom titel og bilde. Men det er likevel en parallell sak i forholdet mellom titel og meningsinnhold. Så er det ikke helt ulik, nemlig at man henter ut noe fra en diskusjon om et begrep, og så bruker man det på en måte som får det til å fremstå annerledes. Så sånn sett så synes jeg sammenligningen er relevant, og så der er jeg enig med klager og ikke med innklager. Men det er ikke noe vi omtaler som sånn i uttalelsen, likevel så er det ikke så mye. Da har jeg tenkt meg selv, og så vil jeg ha de over Håkon, ja.
Altså, jeg synes heller ikke dette har vært en enkel sak. Men for meg så ble, altså spørsmålet jo, Mona Høynes en eldre raner? Nei, altså veldig lite tyder jo på det da. Lederartiklen kommenterer jo en dom som konstaterer at hun ikke en eldre raner. Men bortsett fra at en eldre raner er jo et, det er jo et skrekkelig uttrykk. Det er jo faktisk betegnelse på en som kriminell, som har forbrutt seg mot straffeloven. Og så anføres det altså at hun har selv introdusert begrepet, men det har hun slett ikke. Hun har kalt seg selv for ingen eldre raner. Og det er veldig stor forskjell på det, å konstatere at noen er en eldre raner eller ingen eldre raner. Hvis vi spør Gerd Li Valla for eksempel om hun ville synes det var greit at det kalte hun for pusekatt, i lyset av at hun selv har sagt at hun er ingen pusekatt, så er jeg helt sikker på at hun ville synes det var ganske kjipt. Jeg synes at det er helt riktig å konkludere sånn som vi gjør. Kanskje skulle vi diskutert om dette var 4-4, men da tror jeg vi er nødt til å lande på et brudd. Fordi at det er ikke dekning i, altså uavhengig av hvor fritt og gøy det skal være på lederplass, det er det ikke dekning. Tvert imot, det er jo det første Hegner konstaterer, det er jo at jeg har ikke dekning for å hevde at Mona Høynes er en eldre raner. For det har domstolen sagt. Og det er jo det vi må ta stilling til. Er det dekning? Nei, det er ikke dekning. Da har jeg Hadi. Ja, men det er også ditt hovedpoeng. Det er ikke domstolen har frihet for hun er ikke skyldig. Og så prøver da i det her, altså i tilsvarsrunden, så prøver jo da kapital å trekke frem at ja, men hun skrev jo det her testamentet. Selv det ble jo diktert. Ja, men herregud, hun gamle dama elsker og var veldig glad i Mona Høynes. Hun hadde lyst til å gi alle pengene til hun. Er det ikke naturlig da at man kan godt tenke seg at det er helt naturlig at man da kaller hun inn og sier ja, kan ikke du, jeg vil gjerne gi alle pengene til deg, kan ikke du sitte, kan ikke du skrive det ned på Facebook, altså, så ser du, så ser du om, det er, om du er enig i det. Og så, ikke sant, blir det, det er jo en advokat som tok stilling til å godkjente det her til testamentet. Det var en annen fyr, og ikke Mona Høynes. Så er det ikke noe. Synes ikke det er relevant at kapital trekker inn og prøver å trekke i tvil dommen og gjennom det prøver å rettferdiggjøre at hun er eldre av er greit å bruke. Fordi at hun er frikjent, det er ikke, og før hun var frikjent så var det snakk om hun skulle være frikjent eller ikke. Så det lukter også at kapital da gjennom denne saken prøver å da prosedere saken på nytt, er litt sånn uenig i dommen. Og redaktøren da, hun, hva hun heter, jeg husker ikke navnet på, hun var, tror jeg, TV2, nyhetskanalen, der hun sitter i beste sendtid og da, ikke sant, legger ut og får uenig det i dommen. Og argumentere, jeg mente hun argumenterte på en helt kokom, altså ikke noe særlig godt. Men det er en måte å liksom prøve, det kommer til en dom, nei, vi er ikke uenige, vi er ikke de liten av dommen, og vi synes at advokater er teit, og da må heller opplyse folket om hva som egentlig er sannheten her. Jeg synes det er litt sånn, ja, det er selvfølgelig en leder. Man skal kunne si ganske mye rart i en leder, og man skal kunne ha sterke meninger. Men det finnes grenser. Jeg tenker at et prinsipp, den søppelmenneskesaken var jo også en kommentar. Det var ikke en leder. Jeg vet ikke om det er forskjell mellom leder og kronikk, om å terske for leder, og leder kan si enda høyere enn for kronikker. Jeg mener, nei, det synes jeg er problematisk å si at det er. Så den som mener at det ikke, jeg er enig med Henrik i at det er klare paralleller mellom søppelmennesket og jeg argumenterte også for at det var dekning for å kalle hvis man typer gjedde for søppelmennesket gitt det han hadde uttalt før. Ok, men da tror jeg vi går over til Håkon. Jeg synes at hvis Henrik ikke får noen god følelse av kritikk, så synes jeg han skal la meg.
Og jeg mener også at dette handler om, altså det ikke sånn at det eneste vi skal ta stilling til om det dekning I titlen eller ikke. Det mer enn det vi skal ta stilling til, mener jeg, og det hva rammene for denne type journalistikk. Og det for meg så handler det mer om den ene, det ene ordet I titlen, som jeg mener kan se sammen med lederen. Og jeg synes at vi legger for strenge rammer på lederkommentarsjangeren hvis vi går for bruddeluftig på dette. Og så synes jeg også at det ganske stor forskjell på om man har en sånn leder rettet mot Høynes enn om den hadde vært mot Hans Hansen på hjørnet. Dette en maktperson som kommenterer en annen maktperson, og da må man kunne tåle den type ordbruk som Det ikke en hvem som helst på gata som blir diskutert. Og dette også en del av veldig langt, jeg vet at vi må ta hver enkelt sak for seg, men dette en del av en forferdelig lang prosess, hvor alle som følger med har sett pingpongballene fyke gjennom lufta her I månedsvis, for ikke årevis. Så jeg synes vi legger for strenge rammer på ledersjangeren hvis vi går for den konklusjonen som gjør. Da har jeg Alexandra og Henrik. Øyvind og Hadi, Alexandra. Nei, jeg synes vi skal se gjennom det. Altså det at Kapitaltek dommer litt til litt ut I tilsvaret og har litt medieorganisasjon på forhold til det. Det må vi se gjennom, for spørsmålet her hva skal rammene være, og hva skal begrensene av Østerbølek på lederplass? Og også hvordan forholder vi oss til titel og sak. Det ingen tvil når du leser artikken, det ingen tvil om at Hegnar ikke kaller noen av hennes foreldrene. Han bruker et begrep som han har like på sin lederartikkel for leserne hennes doktor og dufte hele debatten om kapitalstekning og også bruke noe begrep eller annet. Og det I hvert fall min oppfordring at jeg må være innenfor det en redaktør kan gjøre på lederplass, både med titel og lederen som så han, og at jeg heller får lande på en samlet vurdering, ikke bud. Forbindelig kort, Henrik? Forbindelig skarpt fra bokens side. Man I tvil, så kan man bruke det regiprinsippet, da skal man da vedkommende gå fri som innklaget. Den type tvil jeg uttatt en av som mange har uttatt mange ganger ut dette bordet, for eksempel når vi feller et godt dokumentarplan. Så det ofte, det har sagt oss fra pressens side, at vi synes det synd vi må felle, men på dette punktet det faktisk et brudd. Og det det handler om, at på dette punktet det faktisk litt innkveldig. Jeg synes det var veldig godt det linesatt, for det klart at mest naturlig hadde det vært å henge på 4-4. For det jo egentlig den type sak det Men da blir det samtidig vanskelig ikke å trekke til en konklusjon at det faktisk et brudd. Hvorfor skal vi da ha noen kritikk? Jo, vi kunne nok gjøre det da også, for da kunne vi si at det noe med ledersjangeren, det noe med den lange prosessen som har vært. Vi sender på en måte et signal gjennom det også. Det ikke den alvorligste type brudd vi har sett. Kanskje ville det være mer naturlig å henge det på 4-4. Det 4-1 som klagegrunnlaget, men vi har jo, det hender jo at vi sier at det et annet punkt, og da kunne vi til og med si på dette punkt har kapital opptrådt kritikkverdig. Ok, nok da. Og det en veldig kort replikk, ja. Ja, kom an da. Jeg litt interessert I å følge den tanken som Henrik introduserte nå, eller som du introduserte. Fordi det egentlig 4-4 vi, I hvert fall jeg personlig kjenner på da, med det med titel. Men vi heller ikke at det skal bli et ordentlig brudd, så hvis vi kan rettferdere at vi ender på kritikk allikevel da, så synes jeg det interessant å se. Øyvind? Nei, for å si sånn, jeg blir mer og mer enig med meg selv, og jeg takker for Håkons innlegg og ditt også, Alexandra. Altså, jeg kan ikke sitte her I PFU og så være med på en innsnemring av titelbruk, at vi I PFU skal sitte og styre det I meningsbærende leder rundt en sak hvor Jorgen synes det ganske viktig og som du og noen som påplikker her, det sammen med en person som ganske hårdhudet og tøff og som har kjempet for 100 millioner kroner som hun da
så langt det tilkjent. Og i kjølvannet av det så nettopp begrepet eldre raner utgitt opp. Så, og igjen, så settes dette inn i en sammenheng. Det ikke kapital som henger ut noen av høyene som eldre raner og konkluderer med det. Så jeg står fast på at samlet vurdering ikke brukt. Jeg skal være litt streng med deg, Eva. Du skal gjøre etterpå. Da har jeg Hardy. Ja, jeg også enig med det med 4-4. Men så vil jeg ha en liten kommentar i forhold til det her med maktpersonen, ikke maktpersonen, det to maktpersoner. Kristian Tybring-Gjengel var også en maktperson, han politiker. Det ikke en liten sak. Jo, jeg mener det er forskjellig. Jeg mulig til uenig. Men, ok, greit. Det innan, nå har jeg jobbet en del med ytringsfrihet og menneskerettigheter, og det klart at man sondrer mellom ulike begrensninger på hvor går grensen for når man kan begrense ytringsfrihet. Og som en generell regel da, er det at for politikere så er grensen, så skal man, kan man si veldig mye før man kan liksom sette en strek og si at det er over grensen. Men for advokater og dommere, så er den terskelen lavere. Fordi at advokater og dommere er avhengig av en integritet, en troverdighet i deres yrke. Mona Høynes er ikke politisk. Hun er ikke en person som går ut og mener masse ting om alle mulige politiske saker. Hun har ikke søkt oppmerksomheten i det. Det her går på hennes troverdighet, det handler om hun er skyldig eller ikke skyldig. At hun ikke helt, jeg mener at det går, det er en viktig debatt. Altså jeg mener egentlig fordi at hun er advokat, så bør hun egentlig kanskje være ekstra forsiktig. Da har jeg Per Edgar. Ja, jeg skal være veldig kort. Det er naturligvis riktig at, både PFU og pressen for øvrig må skille mellom offentlige personer og personer som aldri har søkt offentlighet og behandle de siste annerledes enn de første. Men jeg dypt uenig med Håkon og med Øyvind også, hvis de antyder at det å bli kalt eldre raner er noe bedre for Mona Høynes enn for noen som helst andre. Det er en eller annen som sa at ord er som røntgenstråler når man bruker dem riktig, og ord er som røntgenstråler også når man bruker dem galt. Og jeg mener at hvis, som jeg sa i mitt første innlegg, hvis man liksom ikke ønsker å kalle Mona Høynes en eldre raner, så bruker man ikke det ordet sammen med et bilde av henne. Og jeg vil tvile sterkt på om en uttalelse, hvis den skulle bli stående slik som foreslått fra sekretariatet, vil legge noen som helst begrensninger på lederens og kommentarens på hva som er akseptabelt på lederplass og kommentarplass. Eva? Bare en liten kommentar til Øyvind i forhold til det med TV, som jeg kan forstå da, at det er en viss forskjell mellom print og TV, kanskje på innannonsering og sånn, men jeg opplever at det, i den saken her, hvis den skulle vært innannonsert av deg, så ville det jo være som at du skulle sittet og sagt eldre raner, sier Trygve Hegnar og Mona Høynes i den omstridte arvesaken. Og så må man jo spørre seg om det er greit, da, men det vil jo være den samme misforståelsen som ligger i det. Jo, det som blir kalt for de. Jo, men og så kommer saken, og så blir det oppklart akkurat som her. Men altså, innannonseringen her er jo at han kaller Mona Høynes eldreraner, selv om det er noe helt annet som står i teksten. Kjell? Til punkt 4.4. Det er altså riktig at, som jeg sa, at det er 4.1 som er på en måte begrunnelsen, men klager skriver altså i klagen, det er ingen sammenheng mellom titel og artikkel. Titlen stemper direkte Mona Høynes som eldreraner, og det har også Trygve Hegnar svart på i sitt tilsvar. Så det er sånn rent teknisk fullt mulig å bruke det, hvis det skulle være. Jeg har tenkt meg selv, og jeg har blitt enda mer enig med meg selv underveis, om at kapital har opptrådt kritikkverdig med følgende begrunnelse, at
selv på lederplass så kan ikke PFU gå med på at en bruker kriminaliserende karakteristikker som blikkfang eller vinkel, for det er jo det det argumenteres for her. Der har vi passert grensen i min opplevelse. Og så lenge jeg kan klare å finne to helt, for meg helt åpenbare brudd på hver varselplakaten, så synes jeg dette er vanskelig å karakterisere som kritikkverdig. Det er vel egentlig i minste laget. Jeg har Håkon. Nei, jeg skulle si at jeg mener selvfølgelig ikke at det er noe bedre å få høyelse enn noen andre. Jeg mener bare at maktpersoner må tåle det offentlige samspillet på en helt annen måte. Det tror jeg vi er enige om. Ellers så tror jeg kanskje det ikke er at vi kan, for min del, vi kommer så mye lenger i debatten. Nei. Og det var vel egentlig det jeg hadde tenkt å prøve å oppsummere med. At vi må, hvis vi styrer mot en dissens, så må de som stiller seg bak dissensen formulere den i en pause. De som lurer på mer om hvorfor Trygve Hegnar bruker den titlen, de kan lese inngangen på lederen 18. oktober som er lagt ved. Vi er møkk lei advokat Mona Høyne, men vi er dessverre ikke ferdige med henne. Da vet vi i hvert fall hvor han er, når han skriver lederne sine. Nei, men da har vi det i hvert fall. De har lagt det med selv, så det går fint. Men da forfatter dere dissensen, og så kan vi ta... Du har telt 4-3 du nå, altså. Ja, jeg har jo det. Har ikke det? 1, 2, 3, 4. Ja, jeg har det. Dere har da... Forstår du sånn at de ikke har noen innsikker? Nei, da spørsmålet er om vi ønsker oss knyttet den til 4-4 og si på dette på kritikk, eller om vi ønsker å stå, la den stå slik sekretariatet har fått opp. Nei, jeg ønsker det du sa. Jeg ønsker også å se på noen formulering hvor vi tar inn 4-4. Ja. Hvis vi gjør det i en pause også, så vi ser at vi får det til å fungere før vi bestemmer oss. Ja. Det kan vi spørre til. For seerne så er det da sånn at dette ender med 4-3. Og uttalelsen blir ferdig senere. Ja. Ja. Da tar vi en pause.